Det er et nyere dikt. Jeg er blitt fremstilt som en jernbanedikter i mine yngre år. Fordi jeg skrev så mye om jernbane, det er en tilfeldighet. Men jeg har fått et slags image som jernbanedikter, for nesten alle samlingene har jeg noen tog. Det skyldes tilfeldigheter. Jeg har blitt boende ved stasjoner. I dag bor jeg ved Nordre innkjørsel til Hamar stasjon. Jeg har 30 tog utenfor vinduen i døgnet. Og jeg har 4 meter til jernbanen. Jeg kan se nesten alle som reiser til Trondheim. Men så hadde jeg sagt noe Jeg hadde en onkel som var jernbaneingeniør, som tok meg med rundt. Han bygget bruer. Han har bygget minnebruer her nede og sånn. Jeg fikk se hva jeg konstruerte der og leste en masse om tog. Men det er 100 ting jeg interesserer meg mer for enn jernbane, selvfølgelig. Allikevel, om dere tror det eller ikke, så får jeg en fribillett til Norges statsbane hver nyttår. Fordi det kom at jeg hadde vært intervjuet i Oslo-avis, hvor jeg hadde sagt noe pent om jernbanen. Jeg syntes det var den behageligste måten å reise på. Derimot så jeg sa jeg noe stygt om SAS og noe sånt. Og så fikk jeg plutselig da en fribillett, for takk for reklamen. Og hver jul, eller hver nyttår, så får jeg en fribillett. Det er to personer, første klasse, så langt vi vil til én tur. Ja. Nå skal jeg lese det. Det er vi som bor ved jernbanen, og det betyr selvfølgelig litt mer enn det det sier, for det er kanskje min situasjon, også andres situasjon, som jeg forsøker å skildre. Det er avslutningsdiktet i den forrige samlingen min.